Vi skal kikke litt på tirsdagens V65-omgang på Forus travbane, hvor vi finner bankeren I finalen, en hest som vi ikke har sett på norsk jord før, Stian. Nei, vi har ikke det. En debutant for Paul Buer. Man kan YouTube og finne bilder på Helene Boko. Paul Buer dessuten en fin hoppe. Bra distansene virker det til, og ganske ukomplisert. Men jeg litt usikker på dette med volt og start, fordi jeg jo ikke vant til det, hverken tyskere eller nederlendere som hun Helene Boko. Så et lite usikkerhetsmoment der, men løpet hun har gått, og holder I massevis til å vinne dette løpet. Det blir på en måte å stole litt blind på Paul Buer, som veldig godt fornøyd med hesten sin. Og så det motstandsmessig ganske billig imot, I hvert fall på papiret så det det. Så jeg lar det stå til og står på hele en bok ut fra hva jeg har sett fra henne. Da går vi rett og slett videre til V65-4, hvor vi skal spille tre hester. To Never Ending L står 20 meter foran de to andre du mener vi skal ha på bongen. Ja, 7 Convocation og 9 Lucky Princess, sist nevnte uheldig sist gang, for hun ryggløp I det lengste, så hun god, det vet vi. Convocation, hun den beste hesten I feltet, men jeg litt usikker på formen. En som har form, det hesten som kommer mellom hester her og blir nummer 2 sist gang. Det var Lynn Stanick som var god vinner av løpet, men du verden for en form han har Neverending eller Thomas Sverre Karlsen, han kjører fint, så jeg synes at dette en hest å regne med I seiers sammenheng. Han har veldig fin form, 2 Neverending L som var ute mot fine hester sist. Som sagt, beste hesten det 7 Convocation, men jeg litt usikker på formen, 2-7-9 tror jeg står. Bra, I V65-5 så kommer nummer 2 Ruskelig Svarta ut etter 2,5 måneds pause. Stå på strek her, det hester på 20, 40, 60 og 80 meter tillegg. Hvordan ser du på sjansene? Det ikke lett for Mølle Victoria, som en god hest I løpet, å hente 80 meter på Ruskelig Svarta om hun I nærheten og har formen som hun hadde på Jarlsberg I sommer, for da var hun bra. Det klart banen var rask og alt dette, men hun travet 28 igjen på en fin måte. Gikk bra gangen etter, så ble det gallop på Bjerke etter det, og så da så gjorde hun et fint løp, så hun helt klart god nok til å vinne, men dette med pause gjør meg jo litt usikker. Fin form det på 5 Erga Martine fra 20 meter, men to Ruskelig Svarta, det synes jeg en spennende pausehest som bør på bongen. I et løp som mange ser på som relativt åpent, 18.55 det innleveringsfrist. Vi ønsker alle spillere lykke til.